Kommer det ikke snart da? Jo, det blir snart nå, tror jeg. Skal vi prøve det? Ja. Ja. Hei, alle barn, sammen, ute, og velkommen... Nei, det gikk ikke. En gang til. Ja, men du, vi setter til tre først. Kanskje det går bra da? Ja. Det prøver vi. En, to, tre. Hei, god, alle sammen... Nei, nå... Nå tror alle som ser på at ikke vi klarer å gjøre noe sammen. Ja. Og det klarer jo vi. Det klarer vi. Ja. Nå skal vi vise det. Ja, men kanskje hvis jeg holder i hendene din. Sånn, ja. Ja, det går litt bedre da, kanskje. Skal vi prøve. En, to, tre. Hei, alle sammen, og velkommen til Theodors julekalender. Det gikk bra når vi holdt sammen. Og Elis. Og Elis? Ja, Theodor og Elis julekalender, som vi lager sammen. Hørst. Oi, jøye meg. Hva var dere for noe? Det der? Ja. Det var snøras. Snøras? Ja. Snø som raste ned fra taket. Ja, vet du, jeg må gå ut og måke det. Ja, du skjønner, det kom jo så mye snø i natt. Åh, så må jeg gå ut og måke det. Nei, ikke måke. Det behøver du ikke, Elis. En bjørn måker ikke foran trappa eller huset sitt, skjønner du? Neida, det går så bra, så. Hvordan skal vi ellers komme oss ut og inn herifra da, Theodor? Her må det måkes, altså. Åh, her var det kommet mye snø, altså. Åh, kjempemye. Vi får begynne å sette i gang med en gang. Ja, nei, hvorfor må vi måke, Eli? Ja, men hvis vi skal feire jul sammen, Theodor, du er klart at vi må måke det. Vi skal gå på butikken og... Ja, vi skal handle inn ting til julebaksten, og julemat, og juletre, ja. Ja, men juletre, det har vi jo. Det står jo der bak huset her, det. Det ja. Fikk vi av Åsmund, det, vet du. Ja, det gjorde vi, ja, men... Ja, men en julenek til fuglene, da? Ja, det må vi ha. Ja. Og så må vi ha julegaver, da! Ja! Det må vi ha! Ja. Jo, vi må måke her, da. Vi går inn og kler på oss. Ja. Kom along. Ja. Ja. Oi, ja. Der, du og jeg, Eli, vi skal ut og måke, vi. Vi skal ut og måke, ja, men først må vi ta skynd dere små. Vi må ta på lue og våtter, røde og blå. Og vent litt her nå da, jeg skal bare skynde meg med den røden. Der, skjerfe og så, fort skal det gå. For nå skal vi ut og måke. Nemlig. Men du, hvor er snømåka di? Er jeg ute? Snømåka, ja. Ja. Nei, jeg tror ikke den er ute. Den har jeg jo ikke hatt da, siden i fjor. Jeg er ikke ute? I hele sommer har jeg ikke sett hvor det er. Brom, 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 brom. Hvor kan snømåka? Jeg lurer på om den ligger under sofaen der borte. Under sofaen? Ja, se der. Så er det bare en plass å ha. Snømåka på det også, da. Oi, her! Er den der? Nei, men det ligger noe annet her. En liten halmbok. Åh, det var der den var, da. Ja. Den har jeg jo lett etter. Men den trenger vi ikke nå. Jo, den skal vi jo ha nå til jul, ikke sant? Ja, det, men kan vi sette den bort på her så langt? Ja, sette den på hylla. Ja. Men hvor... Så fint at du fant den. Ja. Men Eli, den snømåka, se bak piano. Bak piano? Ja. Lurer på om han ikke er der, altså, du. Det er ikke noe plass til noe snømåke. Nei, det er ikke noe plass til noe snømåke her. Er han ikke Nei. Der? Men, jeg fant noe annet. Hva da? Alle sju slaga. Det er en kokebok. Ja, men fint, eller den skal vi jo trenge nå, for når vi skal begynne å bake. Akkurat. Så fint at du fant den. Ja. Vatsan, min gode hjelper. Vatsan. Altså, du er så flink til å finne. Takk skal du ha, det var fint. Og han. Ja? Det vet han der. Hei, hei. Kjære, han Theodor Sherlock Holmes. Ja, det er du så fin som det. Det husker han, mesterdetektiven. Ja. Ja.
Jeg tror han må til nå. Ja. For jeg kan ikke skjønne, det er mystisk med den snømåka som er borte. Ja, det er ordentlig mystisk. Ja, Watson, du er enig? Jeg er alldeles enig. Her må det tenkes, altså. Her må det tenkes. Brum, brum, brum. For! Du tenker, Watson? Jeg tenker. Ja. Vi tenker, for vi må finne snømåka. Ja. Mesterdetektiven er på sporet. Hva? Og sporet, det fører til... Hva det fører til? Til... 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 Kjelleren! Kjelleren? Watson! Jaha! Ransak kjelleren! Jeg ransaker kjelleren. Bra. Litt øyeblikk her. Jeg må bare... Theodor? Ja? Jeg tror vi var knallheldige. Her står nemlig snømåka. Rett inn i kroken der. At ikke har sett den, ja. Brum, brum, det var jo fint. Ja. Ja, det er det jeg sier. Han mesterdetektiven, altså. Det og var snedig. Kjente. Det var kjempesnedig. Jeg skal bare lukke igjen her, nå. Ja. Så vi ikke ramler ned i hølet. Det går ikke. Da går vi ut for å måke. Det gjør vi. Ja. Jøye meg! Hørte du det samme som jeg hørte? Enda et snøras fra taket. Enda et! Nå skal jeg se hvor mye... Nei! Theodor! Hva er det? Hva er det, Eli? Døra! Sitt fast! Er det så mye snø? Det er kjempe mye snø foran. Jeg får ikke opp døra, for jeg bare bitter litt på glipp. Er vi snøtt inne? Theodor, hva skal vi gjøre nå, da? Er vi snøtt inne? Ja, vi snøtt inn. Kommer vi ikke ut? Ikke det hele tatt. Brum, brum. Ja, men pytt, pytt, Eli. Vi kan nok ha det koselig her, og vi. Ja, men... Nå kommer vi ikke ut før til våren. Ikke før til våren? Nei. Ja, nå behøver ikke jeg noe lue. For nå kan vi ta det helt med ro, både Watson og mesterdetektiven. Ja, guri meg. Du. Ja? Lua er av. Ja. Det gikk jo bra. Ja. Eli, kan du komme her og dra? Åh, vottene av. Ja. Skjerfe også. Men... Nå vet jeg hva vi skal gjøre. Og hva er det? For vi kan bake kake. Ja, det kan vi gjøre. Det var vel en kjempefin idé. Ja, brum, brum. Ja, da tar vi på med forklær. Men du, ja? Hva skal vi bake da? Ja, hva skal vi bake for? Jeg har det. Jeg har det. Hva da? Vent litt da, kan jeg bare stå i rolig litt rann? Ja, ja. Men hva skal vi bake? Litt øyeblikk. Vi kan bake lussekatter, nemlig. Lussekatter kan vi bake, for vet du hvordan dag det er i morgen? Hva som en hender i morgen er det 13. desember. Og 13. desember, det er Lucia-dagen. Og da er det veldig mange som bruker lussekatter. Ja! Ja, til å spise. Og fint! Seg, kan da kan vi ha en sånn Lucia-fest i morgen med lussekatter. Hvor sledig at vi fant den boka her. Ja. Jeg leser, og du leter frem. Ja. Er det greit? Ja, greit. Flott. Da, vent litt, skal vi se her. Lussekatter, jeg må se frem på her først. Lussekatter. Fattigmann, goro, kromkak, eggeplomma. Det er lussekatter. Lussekatter, side 80. Her står det. Her står det, skjønner du. Ja. Jaha, da skal vi ha melk. Melk, ja. Ja, da kan du hente melk. Melk skal bli. Flott. Her var melk. Melk, det satte jeg bort på der. Og så skal du ha. Så skal vi ha gjær. Gjær, ja. Gjær, ja. Gjær må vi ha. Gjær er helt nytt. Det er gjærbakst.
Gjærbakst, ja, riktig. Ja. Der. Og så? Og så var det matolje. For at degen skal bli fin å jobbe med, sikkert. Jaha. Ja, litt lurt, så. Her kommer det noe matolje. Oi, ja, nå ramlet den. Ja, godt å være loppen. Ja. Og så skal vi ha sukker. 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 Sukker, sukker. Oi, oi, oi. Oi, jamme. Det var tungt, da. Sett det bare bort på her, det jo. Sukker. Og så var det egg. Egg, ja. Oi, jeg pasta. Kommer. Pasta, hvor mange du skal du ha opp, ja? Du, vi skal bare ha ett, men vi kan ta ut det etterpå, ikke sant? Ja. Vi kan, kanskje vi skal bake dobbelt porsjon? Da, ja, da kan vi ta to. Ja. Ja. Egg, og så var det vetemel. Oi, ja, men kilo vetemel. Ja. Der. Oi, der er det bare flott. Og så var det til slutt også rosiner. Rosiner? Rosiner. Ja, det har jeg nok, for det er jeg så glad i. Ja. Brom, brom. Merkelige greier, da. Hva? Ikke flisa med rosiner. Nei, rosiner har jeg nok ikke. Hadde du ikke du hatt så mye, sa du? Nei, for det er jeg så glad i. De har jeg klart å spise opp alle. Det har du, ja. Brom, brom. Ja, men du, da går bare jeg ut og handler. Ja vel, jeg gjør det, ja. Ja, jeg går ut og handler, så får vi sette i gang det greiene. Ja, da kan jeg... Husker du ikke det? Vi kommer ikke ut, vi er stengt inne, eller? Theodor, altså. Gjøye meg. Hva vi skal gjøre da? Nei. Hørst. Vi får bare ta livet med ro her. Hør. Hør det. Jeg hører noen ting her. Vi er redda. Hvordan da? Hør da. Det regner. Åja, har det begynt å regne ute? Det er kakelinna som har kommet. Kommer kakelinna, sa du? Kakelinna, ja. Kommer kakelinna for å ta kakene våre? Nei, vet du ikke hva kakelinna er? Kakelinna, det er mildværet, eller tøværet, som mange sier. Tøværet som kommer i desember. Oh. Det er kakelinna. Kakelinna, kom og redde oss da! Og da kan vi nemlig ta oss og gå på butikken. Ja, for nå smelter jo snøen i regnværet. Ja! Og nå kan vi komme oss ut og få kjøpt rosiner. Akkurat! Masse rosiner. Kjempe mye rosiner. Ja, men vi kan begynne å sette deigen først. Vi setter deigen først. Til at det smelter. Ja, da blir det rosiner. Skal vi se her da.